Det var forventningen. Tyngdepunktet i en fordeling. Så var det varians, variasjon. Det kan også være veldig interessant å vite hvor mye skal x variere. Igjen, vi har en sannsynlighetsfordeling, kjent sådan. Vi har videre fått regnet ut at my har en eller annen verdi. Da vil variansen til x, som det kalles, et variasjonsmål, være, den kalles for var x, gresk bokstav, sigma, det svarer til norsk liten s, det der, s i andre, et symbol på varians, sigma i andre. Den har også en tolkning som en forventning. Det er en forventet forskjell mellom utfallet av x og forventningen kvadrert. Har vi en sannsynlighetsfordeling med en eller annen my, og så har vi utfall, la oss si x1, x2, x3 og x4. La oss ta bare en symmetrisk fordeling der my ligger på midten. x1 minus my, det vil jo være denne avstanden her. Ikke nok med en minus foran. Den avstanden. Kvadrerer vi den, så får vi et kvadrat som vi kan tegne sånn. Arealet av det kvadratet, det er x1 minus my i andre. Og så har vi x2 minus my i andre. Det er den grønne kvadratet der. x3 minus my har vi der. Og til slutt x4 minus my i andre gir et sånt kvadrat. Og så er det sånn at x1, x2, x3 og x4, de opptrer med litt forskjellig sannsynlighet. x2 kan være mer sannsynlig enn x1, og så videre, slik at de her klossene observerer vi også med litt forskjellig frekvens. Og variansen, det er en slags langtids gjennomsnittsklossestørrelse. Det er egentlig det som står her. Forventet klossestørrelse, eller kvadratstørrelse, står det. Det er variansen. Og det er klart at hvis x1 har en stor sannsynlighet, x4 har en stor sannsynlighet, mens x2 og x3, det her er altså p nå, har liten sannsynlighet, så vil det bety at vi ofte får store klosser, og sjeldnere får små klosser. Hvis vi observerer x1 og x4 oftere enn x2 og x3. Så variansen er et mål på spredningen i en fordeling. Og den kan regnes ut sånn. Vi tar x1 minus my, det er altså, tar vi x1 minus my i andre, så får vi den der nå store røde klossen der. Så ganger vi den med sannsynligheten for at vi skal få x1. Så tar vi denne grønne firkanten og ganger med sannsynligheten for at vi observerer x2. Og tilsvarende fortsetter vi til og med den fjerde klossen og ganger med sannsynligheten for at vi observerer x4. Generelt går vi helt opp til xn minus my kvadrert, ganger sannsynligheten for at vi observerer x1. Det er variansen til x.
Vi skal kikke litt på noen eksempler. Men før vi gjør det, så skal jeg nevne også et annet mål som heter standardavvik, som egentlig bare er kvadratrota av variansen. Så standardavviket til x, det har symbol sigma x uten opphøyd i andre, og den er lik kvadratrota av sigma x i andre. Grunnen til at den gjerne opererer med standardavviket, det er at variansen, vi ser at vi tar x liksom opphøyd i andre. Så hvis x er for eksempel antall kron i myntkast, så vil variansen være på kvadratantall kron. Liksom. Det er liksom uhendig å jobbe med. Tar vi kvadratrota, så er vi liksom tilbake til antallet kron. Vi kommer tilbake til den skalaen som x er på. Og det kan være praktisk. La oss ta et eksempel igjen. La oss ta det eksempelet med fire kast, mynt og kron. Vi har tidligere nå funnet ut at forventningen til x er 2,0, og nå skal vi finne variansen. Regelen sier da at vi skal ta utfall nummer 1, altså x1, minus my, forventningen, som vi har funnet er 2. 0 minus 2, det er jo minus 2. Og så skal vi kvadrere det. Minus 2 ganger minus 2 blir 4. Så tar vi utfall nummer 2, minus my kvadrert, ganger med sannsynligheten for at vi observerer utfall nummer 2. Og så fortsetter vi til siste mulige utfall, som er 4 kron minus forventningen kvadrert, ganger med sannsynligheten for at vi får 4. Summerer vi alt sammen, så får vi 1,0, som er variansen til x. Det er et tall. Et tall. Problemet med variansen og standardavvik er at det kan være litt vanskelig å tolke det. Men det kan være nyttig for å sammenligne fordelinger. En fordeling kan ha en større varians enn en annen. Sigma, som er standardavviket, populasjonsstandardavviket som vi kaller det, det altså, kan også skrives som SD for standard deviation på engelsk. SD. Den er kvadratrota av variansen, men variansen er 1,0, så kvadratrota av 1 er også 1,0. Så standardavviket er det samme.